Hvorfor kaster du, hva er det du kaster nå? Jeg kommer! Jeg kommer. Wow! Wow! Hvorfor suger så jævlig? Yo guys, velkommen til en ny video. Denne videoen her er veldig spesiell på grunn av jeg skal feire dagen min i dag med en video av de beste øyeblikkene på denne kanalen her. Det er totalt 54 videoer som jeg har lagt, så jeg håper om at dere liker denne videoen her. Det er bare å trykke på like-knappen. Hvis dere ikke er abonnert enda, så er det bare å abonnere, for jeg ser at 50% av dere som har sett videoene mine ikke er abonnert, så det er bare å abonnere. Og så imens dere har abonnert, så kan dere trykke bjella ved siden av, sånn at dere får varsel hver eneste gang jeg legger ut en ny video. Så da er det egentlig bare å starte denne videoen her. Let's go! Yo guys! Velkommen til en ny video! Jeg ble født 19. april i Ålesund sykehus klokken 23.45. I dag så har jeg med min bror Sindre. Hallo. Nei, jeg drikker ikke tran til vanlig, så dette her blir faktisk helt jævlig. Så jævlig. Det setter seg fast i kjeften din. Ja. Frustrasjon, ok. Hva er det du gjør? Hva er det du gjør? Hva er det du gjør? Hva er det du først kan så gå? 1 millimeter, da. Nei! Nei! Få! Så gi meg det. Det er det gjør det. Tok jeg for laget. Vi leder 5. Right in the fucking goal, dude! Holy shit, I'm so good! Look at me go! No, that shit was easy! Rundt til kontrollen 2 ganger. Sånn er det der. Ja, men det kan jeg i hvert fall se det. Da kan jeg i hvert fall se det 4 ganger, da. Ja, men da tror vi bare går ned her. Boom. Hva faen er kiste? Han tar kiste. Jeg, bukse! Sverda. Bukse! Sverda. Jeg har bedre bukse enn det. Hæ? Sverda. Nei, vi har bue. Hjelper det? Pilla. Hæ? Nei. Pilla. Nei. Aaaaaah. Du kjenner den der, Mats. Nå skitter vi da. Ja. Så hvorfor du slår den da? Jeg trykker 5 minutter før, så har jeg satt å skyte kjør. 3, 2, 1. Så du liker noe for mye video da? Det har ingenting å si! Jeg så i hvert fall ingenting. Han teamet. Han flaug over. Oh my god! Oh shit! Faen, det er en hyvelig forsvarsspiller, fikkens... Ja. Hæ? Sånn som hæ?
Jeg glemmer på YouTube. Family friendly channel! PG clean, let's go. Jeg må spare stamina min til angrep. Jeg kan ikke springe ned. Det er jo Jakob med rulle i mål, jo, gutta. Jeg skal ikke være en basic... vi skal gå gjennom hver eneste sang. Alle fem sangene som jeg har skrevet. Det der var 10 hender. Hva faen du styrer på meg? Var godt? Nei, litt mer igjen. Kom an, ta det. Der er sånn, ja. Åh, jeg hater det så veldig mye. Hahaha. Åh! Nei, jeg hadde jo det! No! Det sto åtte! Det sto... Jeg hadde bare en igjen. Jeg klarer ikke dette. Helt. Nyåpna. Peace. No! No! Jeg er tilbake! Hopp. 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 No! No! I'm still... Piece of shit. Fisøren, jeg hater det. Jeg har sett dette her allerede. Ok, Gud! Holy... What? Hey, la oss starte med den aller første sangen min, som er da Please Don't Go Away. It's only here. I still need you like yesterday. Stay it off. Just to be there with you. Then all the songs is live. I'll go 1,000 miles just to be there with you. Nummer 3. Der har vi da Shining. You're shining like an angel in the skies. Song ut er da Forget. All I want to do is to forget about you. Sang nummer 5, det er da The Lady. You are the lovely lady, the lady of dreams. I feel like I'm remembering when I'm with you. Bak i boka for å få ideer. Ok. Svare på deg, så da er det bare å starte på Let's Go! Kanskje jeg kjører modet ditt fra 1 til 10? Jordan drakt. Hvorfor vet ikke vi Jordan drakt? Fordi vi ikke har fått sponsorene til den, og vi må vinne minst i 3 kamper. Faen, det sliter jeg. Jeg svarer også litt. Ja, så vi kommer aldri til å ha Jordan drakt, det blir jo sånn. Jeg har med den litt, du. Ok. Så du spiller den spillet her. Mister! Fans! You b***! Jeg ga deg en advarsel til å oppføre det. Men dette her, jeg gidder ikke klagangene dine. Rødt kort. Ut med det nå.
Kvaliteten på videoen din er helt ærlig ræv. Forslag, bruk telefonen din. Dagens smarttelefon får mye bedre kvalitet enn dette oppkastet her. Jeg vet at det der ikke er egentlig et spørsmål, men jeg ville bare ha den med på grunn av at det er den beste kommentaren jeg har sett i en i min YouTube-kanal. Er det en ny Tinder-match? Åh, herri. Satan, jeg fikk sex, men det vil jo ingen rolle når du faktisk går tilbake til den blå f*** som faktisk gjør sånn at du dør. Åh! Nei! Nei, nei, nei! Jeg er 85 rate, jeg skal prøve. Drit i å gå. Ja, men det var for han var dårlig. Jeg har fått spørke på før. Gi meg en chance. En chance. Drit. Jeg er 85 rate, jeg er ikke det. Du skal ha det med Stand up, du! Jeg stand på min sak. Vi kjører en klubb utenom. Klikker på klubben her. Det er lett. Ingen klarer å være keeper. Jo, bare vent og se. Der. Hvordan får du over? Hvordan får... Her. Nei, fuck. Det hølet er å hoble av akkurat svar. Det var stort. Nesten like stort som nei, stopp. Aldersgruppa på denne YouTube-kanalen. Vent! Nei. Jeg eier opp. Dette her, det der går ikke an. Jeg klarer, nei, ok. Her har aldri skjedd i historien før. Eller, jo, kanskje, når det er fullt av krig og første og andre verdenskrig, da fullt av shit skjedde med det, og folk ble drept, og folk gjemte seg under i kjelleren. Men samme med det, det kan ikke ha skjedd med sykdommer. Eller jo, svartedauden drap noe fullt av folk i 1300-tallet. Alan. Ja, men sånn på. Alan. Opp, Kingstø. Hva i helvete? Hva skal du si noe, Astrid? Bitch, jeg fyr kills. Jeg går for kills, ja. Det har jo gått litt anelse om hva vi skal gjøre i dag, og det er fotball! Skorte! Elin! Let's go! Ok. Og så setter Sigurd seg setter oppe på kameraet der. Ja, setter opp sånn kameraet der. Der? Akkurat der. Akkurat der. Ja, akkurat der. Ok. Yes! Jeg har 1-0! Come on! Selv om at jeg må ta tran for det og da, men yes, 1-0! Jeg bryr meg ikke, 1-0! Sigurd ikke til å gå så bra, men vi gjør det. Nei! Nei! Åh, goddammit. Åh, nei. Jeg datt utenfor. Come on. Dere! Jeg skulle ikke... Johan, du vil ikke tro hva jeg gjorde her. Jeg fucker opp så jævlig. Jeg skulle dunke den inn, og så for jeg ut på kanten derfor. Nice. Oh my god. Oh Jesus, det er en som hacker. Yeah.